Jeg er glad for at en enstemmig komité stiller seg bak dette representantforslaget, og vil da benytte anledningen til å gratulere representanten Kjerkol med dagen og med en innstilling her som jeg tror representanten er veldig fornøyd med. Vi investerer store offentlige ressurser i biobanker, befolkningsundersøkelser og helseregistre, men det er fortsatt mulig å få mer ut av investeringene. Det gjelder både utvikling av bedre tjenester, kvalitet, kunnskap, men også næringsutvikling og arbeidsplasser. Jeg er også fornøyd med at komiteen viser til mye av det arbeidet regjeringen allerede har satt i gang på dette feltet. Etableringen av Direktoratet for e-helse skal bidra til å utvikle en felles standard, herunder sørge for nasjonal styring og koordinering. Ny helseregisterlov trådte i kraft 1. januar 2015. Nå arbeider vi med nye forskrifter, bl.a. om befolkningsundersøkelser og kvalitetsregistre, som vil gi betydelige forenklinger. Det er satt av 30 millioner kroner til å etablere et kommunalt pasient- og brukerregister, og lovforslaget om etablering ligger nå til behandling i Stortinget. Regjeringens langtidsplan for forskning og høyere utdanning satses det på stor investering i forskningsinfrastruktur. I 2015 tildelte Forskningsrådet 80 millioner kroner til prosjektet Biobank Norge og 36,5 millioner kroner til prosjekt for å gjøre data fra helseregistre lettere tilgjengelig til forskningsformål. Helsedata skal gi oss sikker kunnskap om kvalitet på og effekt av behandling og befolkningens helsetilstand. Men helsedata er samtidig sensitive opplysninger som må behandles på etisk forsvarlig på en måte som ivaretar den enkeltes personvern. Med dette som ramme skal helsedata kunne brukes til forskning, helseanalyse, statistikk, kvalitetsarbeid, styring og ledelse, men også bidra til innovasjon og næringsutvikling. For at bruk av helsedata skal fungere i praksis, må nødvendige forutsetninger være på plass. Det vil si et effektivt, robust og forsvarlig juridisk rammeverk, helhetlige teknologiske løsninger som imøtekommer krav til sikker lagring av helsedata, effektiv organisering og en god infrastruktur. Her er det fortsatt et stykke vei å gå. Vi vet at ulike teknologiske systemer for helsedata ikke kommuniserer godt nok. Dette gjelder kommunikasjon mellom helseregistre og biobanker, og mellom helsedata og andre befolkningsdata. Systemet er fortsatt fragmentert. Hver for seg er vilkårene for sammenstilling, utlevering og forhåndsgodkjenning av helsedata legitime og nødvendige, men det er et spørsmål om summen av disse vilkårene er unødvendig tids- og kostnadskrevende. Helse- og omsorg21-strategien som ble lagt fram i 2014, er utviklet av universitetene, sykehusene, kommunene, næringslivet, offentlige etater og brukerne selv. Helsedata som nasjonalt fortrinn og helse og omsorg som næringspolitisk satsingsområde var 2 av 5 hovedprioriteringer i strategien. I forbindelse med etableringen av Helse- og omsorg21-rådet er det lagt en møteplass der alle aktører fra offentlig og privat sektor kan samordne oppfølgingen i fellesskap. Å utvikle helsedata som nasjonale fortrinn og helse og omsorg som næringspolitisk satsingsområde står sentralt i regjeringens handlingsplan for oppfølging av strategien. Dersom helsedata skal bidra til næringsutvikling, er det nødvendig at næringslivet også selv tar ansvar. Staten kan ikke ha næringsvirksomhet som sitt sentrale ansvarsområde på helsedatafeltet, men staten har klart et ansvar for å legge til rette for næringsutvikling også innenfor helsedata. Det er ikke åpenbart hvor langt statens ansvar skal gå. Finnes det nye måter å gjøre ting på som kan rive ned barrierer for full utnyttelse av helsedata til ulike formål, samtidig som personvern og andre nødvendige forutsetninger ivaretas? Dette ønsker jeg å utrede nærmere. Jeg har lagt fram et forslag til regjeringen om etablering av et ekspertutvalg som skal bidra til et bedre og mer effektivt system for behandling av helsedata for statistikk, planlegging, helseanalyser, kvalitetsforbedring, forskning, innovasjon og næringsutvikling. Stortingets anmodningsvedtak i denne saken vil være en del av mandatet til dette ekspertutvalget. Takk. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Ingvild Kjerkol. Kjerkol.
Jeg først takker statsråden for gratulasjonen på dagen. Jeg hadde jo ønsket meg et kommersialiseringsselskap, men jeg innser at jeg kanskje ikke får det. Men jeg er godt fornøyd med dagen likevel. Statsråden har tatt det her offensivt, og det er jo sammenfallende med en rekke prosesser som går. Statsråden nevner opp flere initiativ som er i loop, og særlig Helse- og omsorg 21-rådet og den ekspertgruppen som statsråden nevner på slutten av sitt innlegg, blir viktig. Så vil jo det her, om man skal lykkes, og det er jo en enstemmig komité som er utålmodig her. Flere representanter fra statsrådens eget parti er vel så utålmodig som meg. Så vil jeg bare spørre statsråden, hvordan ser man for seg å følge opp det her i regjering? Det vil jo være flere departement enn statsråden sitt som man må spille på for om vi skal komme et steg videre med en nasjonal infrastruktur som ivaretar det vi ønsker å få til. Takk. Statsråd Bent Høie. Nei, arbeidet er jo forankret i regjeringen, og oppfølgingen av de ulike strategiene er også regjeringens felles politikk. Oppfølgingsstrategien som regjeringen har på Helse- og omsorg 21 ble jo lagt frem av statsministeren selv, og en viktig del av grunnlaget for regjeringens handlingsplan for forskning og utvikling, som jo kunnskapsministeren har ansvar for. Vi ser også at på virkemiddelsiden fra Nærings- og handelsdepartementet så ser vi at de virkemidlene som regjeringen og våre samarbeidspartier har valgt å satse på i statsbudsjettene, er virkemidler som også nå i større grad når næringsvirksomhet som er rettet inn mot helse og omsorg. Så en vesentlig andel nå av disse midlene på de ulike ordningene går nå nettopp til gründer- og etablerings- og utviklingsvirksomhet innenfor de områdene. Så dette er en felles politikk fra regjeringens side. Takk for svaret, statsråd. Jeg føler meg betrygget, og vi skal fortsatt være utålmodige. Biobank Norge-konsortiet er jo veldig interessant i denne sammenhengen og i videre oppfølging, i og med at de representerer et forskningsnettverk som har de helt sentrale aktørene inn i sin paraply. Nå er jo ikke de en egen juridisk enhet på et vis, men de ser jeg for meg, og det sier også statsråden i det brevet han svarer på forslaget overfor komiteen, at de vil være naturlig å følge med på. Kan man se for seg at også Biobank Norge kan få oppdrag knyttet til det som andre land har satset på, nemlig det som handler om mer persontilpasset medisin gjennom mer gensekvensering, og det som blant annet saksordfører nevnte om fra England? Har statsråden noen tanker om det, så ville det vært interessant å høre noe om det. Statsråd Høie. Ja, nå skal vi ha en diskusjon om persontilpasset medisin senere i dag, og det er sånn at Helsedirektoratet kommer med sitt forslag til strategi på det området i juni. Da får vi også se på hvilke virkemidler Helsedirektoratet der vil foreslå i sitt endelige forslag. Og så er det jo sånn at her er det mange viktige aktører på banen, og det er også i tråd med helse- og omsorgsstrategien tenkning og viktig at de ulike aktørene også tar et steg fram og tar de ulike rollene som de kan ta i dette arbeidet gjennom de mulighetene som ligger der. Neste replikant er Kjetil Kjenseth. Takker statsråden for innlegget, og det er jo bred enighet her. Men vi grenser jo over til næring her, og også mange av virkemiddelaktørene som putter på midler til utvikling her. Og da svarer ofte regjeringen og statsministeren at vi i Norge skal ha næringsnøytralitet. Og det kan jeg for så vidt være enig i det, at det skal være en likhet mellom næringer for å utvikle seg og konkurrere seg fram til å bli Norges satsingsområder. Men det vi snakker om nå, per i dag, så er det jo mer på et stadie der det handler om en fordeling av roller og få til en samhandling mellom mange statlige aktører, blant annet universiteter
og universitetssykehus som et eksempel, og for å få til den infrastrukturen som vi ønsker for å bringe mulighetene ut. Så kan statsråden svare litt på hvor forsiktig skal vi være med å satse næringspolitisk på det her, på det stadiet vi nå? Statsråd Høie. For det første så må jeg da avkrefte at statsministeren snakker om næringsnøytralitet. Det gjør statsministeren ikke. Begrepet næringsnøytralitet ble sist gang brukt i et offentlig dokument fra en regjering i Norge under Stoltenberg I-regjering, men er aldri brukt av vår regjering. Næringsnøytralitet har vi ikke, nettopp fordi vi har veldig tydelige prioriteringer. For eksempel så vil en jo se i regjeringens forskningsstrategi at det er pekt ut spesielle satsingsområder. Det ser en også i Forskningsrådets tildelinger. Blant annet så bidrar jo Helsedepartementet til betydelige midler til forskning og næringsutvikling gjennom konkrete programmer som er rettet inn på de områdene. Så næringsnøytralitet det har vi ikke. Men innenfor de ulike virkemidlene som vi har, så er det viktig at de ulike aktørene konkurrerer, sånn at vi er sikre på at vi bruker pengene på de områdene der vi kan få best resultater, og at vi ikke politisk velger oss enkeltprosjekter som innebærer at vi risikerer at vi bruker pengene på feil prosjekt.